Liker du å slappe av I sofaen og lese nyheter, eller sitte på tog og kose deg med en film, eller se bilder, eller... Kanskje du holder viktige presentasjoner på jobben og prøver å imponere kollegaene dine stort? Eller liker du å surfe mens du på hytta? På månen? Ja, uansett så har vi et knallbra tilbud på Samsung Galaxy Tab 10.1. Bare 999 med mobilt bredbånd medium fra Netcom.